Ok. Planning technical. Defines factice manga planning technical. Mean favorite optimizing of mathematics model des tours at their mer actuel période. Der factice min de PhD. Yeah. Ok. Der ik optimering, men der forschat en mathematisk modeling, der simulering, oui, ve yel pa avancert data verketui, ja, de en andre mode aussi optimering. Ok, van li vis per idag optimering, kan ik, vi kan ik, de vel devans gli idag a optimere over stochastic demand, men un chent, et ter spechel. Som nu vi vet ikke hva blir etter spørsmålet fremtid, vi bruker simulering, forskjellige scenarier. Og vi prøver andre litt egenskap i produksjon for oss. Så der det simulering. Og fri fornuft, unnskyld for feil for i. Ja, så vi skal i dag se på sunn fornuft, ok? Det hva er brukt mest på små bedrifter. Som vi har allerede sagt, er le point i logistikk, det å prøve å logistikk eller supply chain, det å regne og finne ut best en plan som best mulig totalt sett. Totalt sett. Det den viktigste. Så det mener at vi må oppfylle etterspørsel fra kunder. Ok. Ja, det obvious. Vi må også minimere capital binding, investering i lager, ok. Det dumt å overprodusere hvis det for lagre. Spesielt hvis du lagre for mye. Ou des autres moyens aussi à minimiser IPIG, etc. Higher fire, higher fork, on dit parler des mutes, overtide, ça me tient overtide avec des costly, costume payer. So first planning technical level. Det er veldig enkelt. Vi planlegger å holde det samme produksjonsnivå i alle perioder gjennom tidshorisont. Ok, veldig enkelt. Vi har bestemt at vi skal produsere 200 000 sykler per måned for 2 år. Ok, første ting. Veldig enkelt. Nivå. Men selvfølgelig, vi har satt i prognose at det sesong. Ok. Hvis du selger sykkel, for eksempel, vi vet at vi selger mer sykkel i sommer enn i vinter. Så derfor har vi et problème. Hvis vi produserer alltid samme antall av sykler, og vi har en spørsmål som følger en sesong, med lave perioder ou høye perioder, da har vi et problème. So, practice, hvis vi vil holde en lik produksjonsnivå hele tiden, vi må i praksis jevne etterspørselen. Ok? Så spørsmålet hvordan kan vi gjøre det? Om du jobber på en produksjonsbedrift, den enkleste løsningen å bygge lager. Ok? Du har få liten etterspørsel der du bygger opp lageret. Og du bruker den. Du bruker det når du har stor etterspørsel. Veldig enkelt. Fri fornuft. Om du jobber med en servicebedrifter, du kan bruke reservasjoner. Ok? Hvis du tenker for eksempel hotell og flyreiser, de bruker ikke bare reservasjoner, men de bruker også dynamic pricing. Mener at
Mindre i hotel eller i fly du har en kapacitet. Ok? Du har 207 i en fly. Og selvfølgelig, du kan ikke ha 250 folk i en fly, men 207. Så du øker priser slik at det blir akkurat 200 folk som skal komme, og du skal tjene mest mulig fra dem. Ok? Så der har du en kontroll med reservasjon. Så at jeg selger 207, faktisk du selger 207 med overbooking, slik at du fyller opp hele flyet, men ikke mer enn hva er i flyet. Hvis du tenker for å ligge, kan ligge, du kan også ha avtaler, timebestillinger, som er veldig lik til reservasjoner. Ok, det to måter å gjøre samme ting. Hvis du tenker på en fly, selvfølgelig du har en sett, det er hva du selger. Hvis du har en leger, ok, tu selger ingenting, men det er bare for å sammenligne begge to. Hvis du har en leger, du selger, ok, team. Ok. Så du har en réservation for team, som du har en réservation for sett i flyet. Og selvfølgelig, vi kan bruke pricing ou andre marketing til tak. Ok, det er veldig enkelt. Alle vet at pris av en flybillett har stor variasjon og øker veldig fort. Klart? Så, en eksempel. Da har vi nærtid og fremtid. Ok, vi har en sesong. Veldig enkel sesong, ikke spesiell akkurat der. Og vi selger sykkel, og i vinter selger vi få sykkel, og i sommer selger vi mange sykkel. Men som sagt, vi jobber med en production level der, og vi har bestemt en production level, og vi produserer hele tiden samme antall av sykler per måned, for eksempel der. Eller par quartal, eller par hva du vil. Derfor, der du bygger opp din lager der, når du har litt etterspørsel, og du bruker det når du har stor etterspørsel. Veldig, som sagt, bare beskrivelse og fri fornuft. Ok, andre måter. Vi kan se jakt. Det kalles også eye of fire. Så du prøver å produsere akkurat som etterspørsel i hver periode. Ok? Det mener at du må øke og mindre ressurser hele tiden, slik at du følger mer nøyaktig mulig etterspørsel. Selvfølgelig, det er den slags strategi kan brukes bare når det er mulig å omdisponere ressurser. Ok, hvis du tenker om samle bonne produksjon, for eksempel, det blir kanskje vanskelig eller det er med en stor kostnad å stoppe en samle bonne for eller å kjøpe en islandsbane og stoppe en islandsbane. Så det en stor grense av slike strategier. Eksempel, samme ting enn før, du selger sykler, mindre i vinter, mye mer i sommer, og du prøver å følge akkurat etterspørselen der, og selvfølgelig du produserer hele tiden litt mer på grunn av sikkert lager. Ok. Så, selvfølgelig, både level og chess representerer idéspunkt. Ok, det er umulig to lager uten without limits. Ok, det koster mye penger å lage utstyr, og vi har ja, det er umulig å lagre uten grenser. Uten limit.
Ok, ça défait le ting. And then, ou c'est le feu libre pour notre moteur. They are problematic of higher fork elated. So, vi prov vonivis ou a en combination of big strategy i praxis en combination er en pedrelus vonivis. C'est fou que vous vous figurez, faut dire vi can vi prevo ungor eu lager cusnader. Ok, so vi der en sucusnad ou lager bowling ar capital crève mieux capital, so de ar en dolly de ou ar appel des tours lager sommar ubrut for 6 months, for example. Au vis du temps pour au higher fire stratégie, c'est le fulgli du mot ou plar abider ou du os pour la même motivation ou soit videre. So, van Levis, du preuve au fin de combinaison. C'est le fulgli dire mange mulling combinationer au son van Levis, vimo fine and a fine. Ok. So there are the n example of a violining. Fortially accurate summer curve, mais minst demande de winter, mest especially is summer. Ok? Ou there poden aile dar vi bigup lagre, vi lagre mieux dar. Ou vi selge. Dar. So dar a vi en level strategie, men il se metid dar vi ar minkre production ou dar a vi ek production. Mais ovatid eller vi ar ayer flere folk. Son blis parkut dar. Eller permitet dar. Ok, so dar a vi en combination production moteur. So there we can summarize the très facilement grundlegende strategie. Ça qui dit que so level production, ok, there avi est special, there avi level production, meneur en summer production et le tiden, fradar, there avi chase, meneur at vi preuve folge. Et un special, uten, mais un minst lager, kanske bara en lager, en sikkert lager som visar på där. Och väldigt dumt exempel av kombination. Vi är tout production niveau, slik att vi ökar produktion no et un special ökar, och vi mindre den når et un special är mindre. Men nu en sett, på eller där, vi bygger upp en lägre och där vi brukar lägre. Så vi har en kombination av bägge. Okej. Så, vis du tänker på chase. Menar att du ändrar produktionsnivå hela tiden. Du har motorjordet till sett permitted folk middle tid en satelser ok overtid undertid outsourcing vi köper production capital hos andra så en underleverer vi köpte vår produkt för en annan underleverandör vi kan lagre des meilleures fonds goli, mais nous du har en du job pour un service bedrift, mais der un moteur. Ordre réserve des meilleures at vi utsetter de leur production qui s'annirait, c'est via foot en ordre, men vi sat ja, vi kan ikke levere i dag, jusqu'à faut produiten din neste mona, for example. Avec un sous tapsalg, c'est ok, naï. Des via full production ou vicanique produire des mères. Ya, on a production tact. Ok, c'est so dans la vie.
franchi les modes où juste le prochain niveau, nord du temps chasse stratégie. So der Führer war in Intent Tax et mens er følger lige vis du har en level du vil jævne et spørgsmål som mener på en måde at du fokuserer bare på externe tiltag. So du kan jobbe med pricing. Ok, nur du har nur et spørgsmål øke du kan også øke prisene slik at du klarer å jevne produksjonen. Du kan også ha kampanjer, ok, alle forstår det, alle blir i en matbutikk. Annonsering. Reservasjoner, vi har allerede snakket om det, om servicebedrift, så det er en måte å jevne etterspørsel med en servicebedrift. Vi kan ikke bare selge lege, kan bare selge 8 timer per dag av legeproduksjon, og derfor må du reservere det. Eller du kan bare produsere, selge, unnskyld, faire un parc til but, c'est ok. Hvis du vil kjøpe den veldig populære sykkelen, du skal få en i tillegg en hjelm som du produserer også. Eller slik idé. Ok, parc til but. Slik at du kan øke etterspørselen av den mindre populære produktet. Ok, eksempel.